Nina, da har du vært med på ROS-analyse på sparetiltak i egen sektor, og konsekvensene av de forslagene som vurderes nokså dramatisk. Ja, det harde tak i omsorgstjenesten, eller helse og omsorg. Vi har det store tiltak som må til for at vi skal komme oss ned på den ramma som vi har fått. Så da blir det dramatisk, egentlig. Nå har dere allerede gjennomført noen sparetiltak, kan du si litt om det? Ja, vi har tatt ned 2 årsverk fra første tertial. Og vi har stengt dagsenteret 2 dager for uke. Så vi har redusert åpningstid. Som da vil, som har fått litt konsekvenser i forhold til pårørende og avlastning, for vi har vært å ha 3 dager etter annen, i stedet for mandag, onsdag, fredag, så har vi her, og tirsdag, torsdag, så har vi noen 3 dager på rappen, som gjør at det blir 4 dager uten avlastning for pårørende med demente. Da. Nå er det noen år siden bare vært innført det her med å tenke helsetrapp. At man gjør større tiltak tidligere i forløpet for å få en billigere situasjon i andre enden. Det her med å kutte dagsenteret er vel kanskje fallende trappa, vel? Ja, det blir borte trinn, så det blir et høyt trinn både opp og ned. Hvilke konsekvenser frykter du av det? Det vil jo si at pårørende ikke får noe avlastningstilbud, eller at ensomme eldre blir mer ensom, og den sosiale biten for dem blir borte, noe som gjør at de kan være lenger hjemme for at de har noe å gå til. Og likadan det her med ernæring, at de får mat og får omsorg, da, som blir mindre tå hvis de bor hjemme uten det her tiltaket. Et spørsmål litt mer sånn direkte til deg. Hvordan er det å sitte med så stort ansvar for omsorgen i Røros kommune i den prosessen vi er i nå? Nei, nå har jeg bare innrømme at det har vært ganske tøft å ikke vette helt hvem skal begynne hen i forhold til det å skjære ned og stramme tiltak. Ostøvel har vi brukt lenge, så nå må vi ha større tiltak hvis ting skal monne. En del av bildet er jo at man tar bort noen tjenester, altså er det noen som har brukt liv og helse på å yte de tjenestene. Hva gjør det med dem når det nå blir fokus på at kanskje det de har gjort ikke har vært nødvendig eller ikke verdsatt? Det er klart at det er jo ikke noe god følelse å kjenne på at oppgaver og det de har hatt i arbeidsdagen sin ikke blir verdsatt noe lenger, da. Hvis man skal si det så drastisk. Er noe dere opptatt av å snakke om på jobb? Ja,